30 000 drept, 20 måneder med et opprør som har utløst en ren borgerkrig. Syria låst fast i en blodig voldsspiral, som vi hører. Store deler av det internasjonale samfunnet definerer krigen som sekterisk, men vi har møtt en syrisk imam som fikk sparken da han kritiserte Assad-regimets overgrep, og han advarer mot å kalle konflikten religiøs eller sekterisk. En sheik og imam i Norge, med historier fra et konfliktfullt Syria. Han selv født og oppvaksen i hovedstaden Damaskus. Nå ser han byen og landet sitt oppleve en tilsynelatende ustoppelig krig. Obviously, the regime lost morale, lost on the ground and using air force, using these savage acts, inhuman. It's beyond imagination. I think it's the beginning of the end of the regime. Within probably 2 to 3 months now, we're going to see the collapse of the regime. Han var en av de høyest profilerte muslimske lærde og leia fredagsbønner i den store Umayyade-moskeen i Damaskus. Her var han uttalt kritisk til Bashar al-Assads regime og fikk til slutt sparken av styresmaktene. Han måtte flykte i eksil. Syria består av mange religioner og sekter, og til en viss grad deler samfunnet seg inn etter disse. Men han mener omverden tar feil når de definerer krigen som en konflikt mellom sekt eller religion. Well, first of all, the conflict or the uprising is not religious. We made it sure from the beginning that when we encouraged people, we made it not based on religion, not because the minority in power is Islamic or non-Islamic or whatever its identity is, because it is an uprising against oppression. Disse krigerne på vei fra Libya til Syria, et land som sekterisk og som har sett sin del religiøse krigere krysse grensene for å delta i kampene. Men imamen mener religion ikke hovedårsaken til konflikten, og at det ikke vil ha noe å si for fremtiden i landet. Et land som består av shia og sunnimuslimer, kristne, alawitter og drusere. But what if the conflict takes too long, might not the sectarian fractions become deeper? I don't think so. Of course, some people have this bitterness because of losing their children, their loved ones. But the Syrian people had a long history of love, of harmony, of coexistence for centuries back with this minority in power for 1,000 years, with the Christian minorities for 1,400 years. And this will continue, this harmony and this love will continue, and wounds will be healed. And this is where our role as religious leaders come in. Men Assad har tilsynelatende fremdeles flyvåpen, stridsvogner og styrke att til å holde ut. Og landet snart inn i sin 20. måned med opprør. 30 000 mennesker til nå omkomne. Sheikh Mohammed el-Yaqoubi likevel optimist. Yes, he's very optimistic about the future, of course, because this is what God promised all oppressed people, to help, to support them. There will be after darkness, always there will be some dawn coming and light coming.